kan godt lide politikk, og jeg har veldig respekt for politikere, og de har alltid noen svære avgjørelser og prioriteringer som må gjøres, og det har jeg mer respekt for, så jeg synes det er interessant. Jeg kan godt lide sånn institusjoner og statlige bygg og politiske bygninger, det synes jeg er spennende, og Københavns rådhus, det er mektig. Så det er rett imponerende å stå her, det må jeg si. Man sier at man ikke skal blande sport og politikk, men det synes jeg godt man kan gjøre. Det er mange politiske spørsmål som også berører oss idrettsutøvere og fotballspillere. Så det, på mange områder så synes jeg at sport og politikk faktisk henger sammen. For eksempel menneskerettigheter og sånne type ting. Jeg husker når jeg var lille, så kunne jeg sitte hjemme og se på debatt på TV i mange timer. Så jeg vet ikke hvorfor. Det er utrolig spesielt. Jeg føler meg litt, hva skal jeg si, tilbakestående når jeg forteller om det. Men jeg har alltid syntes at å følge med på politikk og debatter har vært interessant. Jeg er glad i fellesskapet, og jeg er glad i å bry meg om mennesker, og jeg føler at jo bedre venner vi er her i verden, jo bedre blir det, for å si det sånn. Så. Som professionell fotballspiller så har du jo en viss stemme. Altså fotball er en utrolig populær idrett, og det er mange som hører på hva en fotballspiller sier, så nå vet jeg jo at jeg er en minimalt kendt fotballspiller, men som en litt profilert spiller, så har du muligheten til å være med og bidra. Som fotballspiller så er man veldig, hva skal jeg si, man er jo veldig opptatt av seg selv og prestasjoner, og det blir litt individualistisk, og da synes jeg også det kan være fint å stikke hodet litt i et annet miljø utenom fotballen, og da kan jo politikk og samfunn være et spennende sted å komme til, der du kan tenke litt annerledes og tenke litt større da. Litt bredere, og man blir litt, man tenker gjerne litt smart som fotballspiller, fordi man skal bare gå ut i parken og prestere i 90 minutter og så gå hjem igjen, så det kan være fint å ha et annet miljø å komme til. For eksempel her, som når Sanka stilte opp for det her med homofobi, så er det en typisk sak som er helt perfekt for at en fotballspiller kommer ut og kommer på banen der og sier noe om det. Og Sanka er jo en mer profilert person her i Danmark, så med en gang han er med på et slikt arrangement, så vil det ha en stor betydning. Og det er jo et eksempel på at en fotballspiller kan bety meg i samfunnet utenom de 90 minuttene i kamp da, hver søndag. Man er jo som man er som person, og jeg er jo en ganske stille person, litt genert person, og så vet jeg bare at Sanka for eksempel, han er en mye kulere fyr enn meg. Altså jeg har ikke den samme autoriteten som han, så det, jeg må bruke det jeg kan, og det, jeg kjenner mine begrensninger, så jeg bidrar på min måte da. Tom, der har faktisk været socialdemokratisk overborgmester her i byen, helt tilbage siden før 2. verdenskrig. Ja, okay. Hvad tænker du om det? Jeg er jo socialdemokrat, men jeg har meget respekt for alle andre politikere også her. Det er fint. Det eneste minus var at han kommer fra Aalborg, så vidt jeg vet. Så det er ikke... Så nei da. Jeg traff forresten... Sosialdemokraternes leder, Mette Fredriksen, i Skøytehallen i Tårnby for noen måneder siden, så da ble jeg litt starstruck der, altså. Så det var fint. I Norge så er jo Gro Harlem Brundtland et politisk forbilde. Hun var den første norske kvinnelige statsminister, og hun klarte å slå seg gjennom i et veldig mannsdominert norsk arbeiderparti, og det var ikke noe nevnt i... 90-tallet der, og hun var en veldig sterk kvinne, og det jeg vil kalle for en riktig,
god politiker. Ja, det her er jo festsalen, og her har jo FCK vært mange ganger, og det, her har jeg også vært og spist mange gode pannekaker, så jeg gleder meg til å komme tilbake hit til i slutten av mai, når vi skal feire det danske mesterskapet. Da skal det, ja, skal jeg ha en 3-4 pannekaker. Det blir veldig godt. Nei, det her er jo ganske kjent. Olsenbanden, de er riktig stor i Norge, og en av mine favorittfilmer. Hvis du skulle si hvem er de tre du så er, hvilken person er, rammer seg tettest på? Jeg tror jeg er i Kjell, litt sånn lojal, bærer vesken til Egon der, så det, jeg tror jeg må være den siste der. Tom, jeg ved godt, du lige har været til træning i dag, men er du klar på lidt trappetræning? Ja, altid. Jeg er i god form for tiden, så jeg, det her skal bli fint. Jeg glæder mig. Dette her er helt utroligt. Det er den beste utsikten jeg noen gang har sett. Den, og jeg har vært i New York og sett fine utsikter, men det her synes jeg er helt utrolig. Det er mektig. Ja, jeg synes København er en veldig inkluderende by, fordi at det er så mange forskjellige miljøer, og det er så mange, ja, forskjellige nasjonaliteter og interesser som bor sammen her, og jeg synes det er liksom plass til alle, liksom, uansett hva du, ja. Så, ja, jeg føler at det er en veldig varm by, da. Det er det absolutt. Her vil jeg anbefale alle Københavns borgere å komme her og ta en titt. Det er utrolig imponerende. Det er så mye historie her i de veggene her, og det, ja, det, nei. Det er mektig, et mektig bygg. Det er det.